Jeg er usikker på den hårfiksingen din. Der har vi en. Du, Stian. Du har trent med Stabæk. Du begynte for et år siden. Og... Ja, snart et år siden. Starten av februar var det vel. Det var første gang. Så det har snart gått et år. Hvordan oppstod den kontakten? Nei, det var vel at jeg var interessert i å prøve meg på et høyere nivå. Så vi pratet med Stabæk, og så fikk vi til det var her og trente. Så det satte jeg veldig stor pris på. Jeg lærte mye av det. Føler jeg har utviklet meg veldig bra på et år. Så det... Du kommer jo fra KFUM i Oslo. Hva er det for en klubb? Det er egentlig en vanlig fotballklubb. Det er... Vi spiller fotball, der jeg har spilt siden jeg var 6 eller 7. Så jeg har vært der stort sett hele livet mitt. Det er jo en klubb med kristne verdier, da, i bunn og grunn. Men du trenger absolutt ikke være kristen for å spille der. Du kan godt være muslim eller hva som helst annet. Så det, de som vil kan bare vinne. Bare man er god og snill. Bare man er god og snill, ikke sant? Og så trente du med klubben, og du signerte i sommer. Og så har du spilt for Hønefoss og gjort sakene bra for dem. Ja da, jeg var i Hønefoss. Kom dit i slutten av august, så var jeg der i hele september og oktober. Og det var en veldig fin erfaring. Det var greit å ta... Jeg har gått litt gradvis fra andre til først, litt i først og så hit. Jeg føler det var en kjempefin klubb å være i, og... Der og tok jeg enda steg. Det var greit å kjenne på adekonivået før jeg skal opp med de aller beste. Så det var en fin utfordring og fin steg på veien hit. Det mange husker deg for, liksom det første møtet med deg, det var når KFM spilte mot Vålerenga. Og da skårte du noen mål. Fortell litt om det. Husker du det? Ja, jeg husker det. Det var gøy. Det er et år siden nå. Så nei, da hadde jeg første målet var innlegg, og så stupte jeg inn og sklei inn i mål. Og det andre så var jeg litt heldig og litt god. Tok meg ballen, førte oppover og holdt på misten, men fikk den med meg, så kølte jeg den i hjørnet fra 16. Så det var veldig moro, selv om vi tappte kampen. Litt ufortjent, synes jeg, men likevel. Det var en fin kamp. Er det sånn typisk Stian Sortevik-mål, eller? Ja, vi får håpe det. Ja, jeg har skårt noen sånne mål, men vi får se om det går i tippeligaen nå. Det er litt lettere andre divisjon, men det blir spennende å se. Hvor på banen er det vi kan vente og se deg? Jeg vet ikke, vi må nesten spørre Petter. Men jeg kan jo, som jeg har sagt tidligere, brukes både på kant og sentralt, eller ren spiss, eller en hengende spissrolle. Så det blir egentlig opp til treneren å bestemme. Hvis jeg skal velge selv, så vil jeg helst ha en litt sånn offensiv midtbaneposisjon. Så jeg kan ligge litt i mellomrommet. Men det spørs, vi får se. Jeg kan spille stort sett overalt, i det offensive i hvert fall. Sortebil, spennende. Han er veldig teknisk. For de som har fulgt med, så var jo han på, han er jo fotballspiller, og han tar jo på en måte mye med, altså han tar det med seg inn i spillet her da, og han er god med begge bein. Han går til begge sider, så det er mye teknikk i han. Han kan holde på ballen, og litt sånn mellomspiller, ganske offensiv, og kan også bli brukt på kanten og sånn, så han er, jeg synes han er spennende. Han er bra. Og du har jo kanskje fått slite mot han også, som midtstopper på treningene. Hvordan er det å møte han? Han er ekkel, for han går, som sagt, han går begge veier. Og han har mange kjappe touch og relativt hurtig også. Og jeg tror han kan gjøre bra for seg i tippeligaen som kommer, altså. Sortebil, er det kallenavnet hans? Ja, det er blitt Sortebil, altså. Han må bare ta den. Og du vet hvilket nummer du har fått? Jeg har fått nummer 8, så det blir bra. Stian Sortevik, nummer 8. Hjertelig velkommen til Stabæk. Selv om vi på en måte kjenner deg, så blir det godt å se deg spille i den blå drakten til våren. Ja, jeg gleder meg veldig til å starte opp. Jeg kribler i beina allerede. Det er jo start neste fredag eller lørdag. Så det gleder jeg meg veldig til, å komme i gang med matcher. Så det er bare å komme og se på TV, eller komme.